Jepp, jepp, folkens. Og med det så ønsker jeg hjertelig velkommen til all norsk fotball. Eliteserien spesial. Vi snakket litt om kampene i går, og vi skal ta litt om kampene som kommer i dag. Jeg har med meg vår svenske ekspert, Marcus The Cool Guy Ringberg. Yay, yay, hello. Ja, ordentlig kul. Altså, Viking tok imot Stabæk i går, og det ble en målrik kamp. Ja, det ble det. Så det var jo litt overraskende at Stabæk faktisk knapet med sin poeng der, men så det var litt imponerende, det må jeg si, rett og slett. Ja. Stabæk har jo slet litt i det siste, så de trengte å ta poeng. Ja, det gjorde det, altså. Det er helt sikkert. Men det er jo ikke bare de som sliter, men det er klart at du må få med deg poeng kontinuerlig for å ikke være fullstendig nede i grøftet. Spesielt det at å møte andre lag som sliter litt, da, altså, så er det viktig å ta poeng mot sånne lag hvis du skal overleve. Absolutt, absolutt. Har skrøtet litt av med Janne Jønsson og sådär, men de har fått litt grus i maskineriet det siste. Altså, vi skulle aldri ha skrøtet av Janne Jønsson, for siden vi skrøtet av Janne Jønsson, så har han bare tapt. Ja, de har det. Så det er ikke bra. Nei, ikke bra. Nå sier vi at Janne Jønsson er en møkkatrener, så vinner de sikkert de neste fem. Ja, jeg håper det. Tromsø tok imot Kristiansund. Kristiansund er som vanlig gjerrig. Der ble det 0-0, så det er ikke så veldig mye å snakke om. Tromsø er jo et litt sånn grått og kjedelig lag i min verden, og Kristiansund spiller på de styrkene de har, og de er jo med oppe i toppen. Så absolutt. Det er mye å snakke om, det er bra. Ja, de er veldig imponerende. Altså, de slipper jo knapt inn mål heller. Det er jo det som er veldig imponerende. Så det holder at de skårer et mål for å vinne kampene. Så, og det er en styrke i seg. Det må jeg si. Jeg har bare spilt på... Når jeg spilte i Mjelby på den tiden, så var vi et sånt lag. Skåret vi 1-0, så visste vi at vi kunne vinne med 1-0. Vi var veldig kyniske bakover. Så Kristiansund ble litt det samme da. De slipper inn veldig få mål. Ja. Kampen etter her sånn nå, det var jo en veldig stor overraskelse, og det er jo at Sandefjord vant 1-0 over Bodø/Glimt. Ja, det er det. Vi er jo så vant til at Bodø/Glimt knuser det meste, men de har med kommet inn litt i formsvakke nå, og Sandefjord må vi jo skryte litt av, altså Ødegården har jo fått til noe veldig bra der, som er imponerende rett og slett, det må jeg si. Men det er litt spesielt da, for at altså hvis du ser på statistikken da, så har jo Bodø/Glimt ballen 63%, to skudd på mål, seks skudd utenfor mål. Hvis du tar forrige kamp mot Molde, så hadde de jo totaldominans, og de hadde vel noen sånn 18-19 mål, eller skudd til sammen, men det var bare noen par av dem som var på mål. De kjørte jo over Molde, men det hjelper ikke så lenge ikke du skårer. Det er jo det fotball går på, og det er det vanskeligste i fotball, det er jo å score mål, og det har ikke fløtet på som de gjorde i fjor, før Bodø/Glimt, så at... Det har en litt sånn psykisk jobb å gjøre der. Jeg tror det setter seg litt i hodet etter hvert. Ja, altså nå har de... Og det er jo... Det blir jo litt tungt, altså... Når du dominerer totalt, du er totalt beste laget, og så taper du kampen. Og når det skjer flere ganger på rad, så kan det bli litt... sette seg en mental sperre. Det kan det, altså. Det gjør det også. Og så får man jo håpe at de rister av seg så fort som mulig. Det kan man jo bare snakke om spisser som ikke skårer mål. Altså, det setter seg i hodet til slutt. Du tenker liksom, nå må jeg score, og da skårer det som regel ikke. Så de er litt der. Men samtidig så er de jo fortsatt innenfor skuddhold på Molde, og resten av... Det er jo på en måte to lag som har skilt seg ut. Så, det er det. Det er det.
Molde tok en oppskriftsmessig 3-0-seier hjemme over Strømsgodset. Det er jo som forventet. Jeg har jo Molde som favoritten til å vinne seriegull I år. Du sa Bodø-Glimt når vi snakket om det. Men det er ingenting som er avgjort der, så Bodø-Glimt kan... Nei, men du ser forskjell da når Oli kom I gang. Han skårer 2 mål nesten hver kamp, og det er klart at da... begynner det å lukte gull, så lenge spissene skårer 2 mål hver kamp, så går det bare 1 vei, rett og slett. Rosenborg klarte bare 0, Rosenborg klarte bare 0-0 mot Haugesund. De jo helt ute på bærtur. Ja, det faktisk skrekkelig, skrekkelig ille. Jeg vet ikke hva de driver med, men jeg så jo Rosenborg 2 gå med på tap, så de taper bare fotballkamp om dagen, og det jo utrolig overraskende, må vi si. Men altså er det problemet I Rosenborg, jeg lurer på om ikke det begynner på topp. Altså Rosenborg med den lederen de har hatt nå, og disse folkene som sitter og styrer I de ulike posisjonene, det er jo under disse som Rosenborg har blitt dårlig, rett og slett. Altså de sparket en Kåre Ingebrigtsen som vant serien flere år på rad og tok cupen men bare for at han ikke klarte å kvalifisere dem til Champions League så ga de en spark igjen hentet inn en Horneland som ikke var klar for en sånn oppgave og det har jo bare skapt virvar og så har de hentet inn en Åge Hareide som har fått en stall som delvis utdatert. Mange gamle spillere her, hentet inn gamle spillere her som på hell. Og så har de hentet inn en del spillere her som en del sånne fotballeksperter har vært ganske kritiske til. Så det jo egentlig full lapskaus. Det full lapskaus, så må jeg si, jeg vet ikke helt hur de tenker om vi skal hente tilbake de her gamle RBK-spillerne for å få den spillestilen til å fungere igjen. Om det det som tanken, så har de bomma likevel. De får jo ikke til noe som helst. Men er Åge Hareide en rette da for å få tilbake Rosenborg-stilen? Altså, han har jo bare vært I Rosenborg igjen. Han var jo bare der 1 år, og så forsvant han videre. Jeg tror at altså, få tilbake Rosenborg-stilen som de hadde under Nilsson Eggen, det tror jeg nesten ikke går. Altså, for de hadde såpass gode spillere, og Nilsson Eggen var jo fantastisk god. Så det tror jeg ikke de kommer for tilbake. Men det som overrasker meg at de henter bare gamle spillere. Altså, hva skal de bygge på I fremtiden? Liksom? Altså, de har jo noen år igjen, og så de ferdige. De har hentet gamle, og så har de hentet noen spillere her som har spillet I noen svenske 2. divisjon og litt forskjellig. Det har vært... Nei, jeg skjønner ikke hva de holder på med. Og de pengene de har hatt på bok, de forsvinner fort. Altså, jeg tror faktisk at Rosenborg sin tid som en storhetsmakt I norsk fotball faktisk kanskje over. Det ser sånn ut. Vi ser bare på Molde og Bodø-Glimt, det jo mye mer stabile enn hva Rosenborg Rosenborg vinner ikke fotballkamp lenger, så at, nei, det var en veldig jobb å gjøre. Så jeg enig med deg, jeg tror man kanskje må endre om litt I organisasjonen. Da. Altså, Bodø-Glimt jo et lag som ganske ferske sånn, I forhold til å være med oppe I toppen. Men Molde jo et lag som har vært stabilt oppe I toppen. De har en bra organisering, de tjener gode penger, de selger spillere, altså de driver veldig sunt. Da. De har en sterk økonomi, de kommer som oftest, de kommer seg ut av gruppa hvert år nesten nå fra Europa-ligaen og så videre. Altså, det ser ut på meg som at Molde kan fort bli det store nye flaggskipet, for at de har en lengre erfaring da, enn Bodø-Glimt på å være I toppen. Ja, det har de, og så har de kontinuitet. Altså, de har hatt samme ledere og trenere I mange, mange år, og der tror jeg egentlig Bodø-Glimt driver riktig det også. De prøver jo å gjøre samme, at de selger spillere, tar inn nye spillere,
lære de spillemåten å spille for Bodø. Og jeg synes jo at man har lykkats ganske godt med det. Ja, til å ha solgt så mange som de gjorde i fjor, så er jeg overrasket over at det har gått såpass bra som det har gjort. Jeg trodde det skulle gå dårligere enn det det har gjort, det må jeg være ærlig å si. Siste kampen i går var jo Brann som nesten klarte å holde det inn til slutt, men så kom det inn et mål, så det endte opp 1-1 mot Lillestrøm. Hvor lenge til sitter Kåre Ingebrigtsen? Det er typisk. Altså, det er typisk et lag i motgang. Man klarer liksom ikke ro i land, og så skårer Lillestrøm i 87. minutt, og så blir det bare 1 poeng, og det hjelper lite. Når du knapt har poeng, så må du få 3 poenger i de kampene der, og det lukter litt nedrykk over Brann, altså. Det gjør det. Ja, så nå er det jo, altså for Brann så er det jo bare 4 kamper, så har vi kommet halvveis i sesongen, og de står, altså nå vet jo ikke jeg hvordan det går i de neste 4 kampene, men etter 11 seriekamper så har de 5 poeng, og det er faktisk 4 poeng opp til trygg grunn, og for å komme over kvalike og sånne ting, og da snakker vi om klubber som har spilt 7 og 8 kamper og sånne ting da, så de kan fort ta enda flere poeng, så det ser stygt ut. Ja, det ser veldig stygt ut, og det er jo litt sånn, altså når du ikke tar de 3 poengene i går da, og får 1-1 i 87 minutt, så det er klart at det gjør noe med mentaliteten nå, og spørsmålet er jo om Brann må ta grep, om de har råd å ta grep, det vet vi ikke heller, men noe må gjøres i hvert fall. Men så er det noe med det jo da, altså jeg føler ikke at det er bare Kåre, altså at han har gjort en del dumme valg og strategiske valg som har vært feil, det er ikke tvil om, men jeg vet ikke hvor mye det hjelper å hente inn en hvilken som helst annen trener heller. For det første så er det ikke så mange trenere på ledermarkedet, i hvert fall i Norge, så det er liksom sånn, hvem klarer å få den gjengen der sånn til å levere? Nei, det er helt riktig, og det har jeg sagt hele tiden også, at spilletruppen er for dårlig. De har ikke gode nok spillere, mener jeg. Og det beviser jo seg, altså, du har 5 poeng av 33 mulige, det lukter nedrykk lang, lang vei. Ja. To kamper i dag, skal vi se, skal vi bare komme oss over dit, skal vi se, so there. Mjøndalen skal møte Odd, og Odd har jo kommet seg oppover på tabellen. Mjøndalen trenger en seier. De gjør det, og skal de vinne og klare seg i tippeliga eller elitserien, så må de vinne på hjemmebane. Det er der de tar de fleste poenger, og men nå kommer jo en Bakenga i kjempeslag, så at, det blir en tuff, tuff kamp for Mjøndalen. Ja. Hva tror du der? Tror du det blir en hjemmeseier, eller blir det, hva tror du? Ja, altså, det som jeg sier skal, altså, Odd har jo Bakenga, altså, han er jo kjempeslag. De må få stå på han, og da tror jeg det er store muligheter til Mjøndalen vinner. De må vinne på hjemmebane. For Mjøndalen er jo egentlig ikke så ille dårlig form. Altså, hvis man tar de siste 5 kampene, så har de 3 uavgjorte, 1 seier og 1 tap. De har bare tapt 2-0 for Bodø Glimt. Altså, ja, det ene her var nok en treningskamp, eller jeg vet ikke hvordan den kampen havna inne der, men uansett, de har ikke tapt bare tapt, så siste kampen for dagen er Vålerenga mot Sarpsborg 08. Litt interessant kamp, et Sarpsborg 08 lag som er litt på gang etter å ha fått ny trener i Lars Bohinen, og et Vålerenga lag som man ikke helt vet hvor man har. Nei, de varierer veldig i prestasjonen av Vålerenga, det må vi si. Så at, nei, Boene har fått litt sjakk på Sarpsborg, even om man har verker som man har nå, spillere som er veldig trøblet der, som lager veldig mye bak. Så det er en jobb å gjøre innover i gruppa, tenker jeg, som Boene har tatt tag i, håper jeg. Ja.
Hva tror du det blir for resultat i den kampen? Kjempevanskelig kamp. Den får du ta, Egil. Hva tenker du? Jeg satser på hjemmeseier. Ja, det går. Det går vel for det. Ja, vi sier det. Med det, folkens, så er Tippeligaen spesial over for i dag. Så får vi se til neste sending om vi hadde rett eller ikke. Så spennende blir det i hvert fall, og det skal bli spennende å følge Tippeligaen videre. Jeg synes det er deilig at det er andre lag som er og kjemper i toppen. Det var veldig kjedelig med Rosenborg som vant i 20 år eller noe sånt, og ingen andre lag som var i nærheten. Og så er det andre lag som har vært innom og vunnet et år og sånn, men det er liksom ikke noe nytt lag som har klart å stabilisere seg. Nærmest var vel Molde som vant 2 år på rad under Solskjær, tror jeg. Og så har de jo vunnet en gang med et års mellomrom med Skullerud, og så vant de jo første sesongen etter Solskjær gikk til United, og han Mo tok over, assistenttreneren tok over laget som Solskjær teknisk sett hadde bygd. Og så tapte de i fjor igjen, så det er liksom ingen som har klart å stabilisere seg som den klare eneren. Det er ikke noen ener i norsk fotball lenger, og det er bra. Det er veldig bra, det synes jeg er veldig sunt. Rosenborg hadde vel 13 på rappen, tror jeg, på den tiden der. Så jeg synes det er veldig sunt for norsk fotball at det er flere lag som kan slå sånn det. Ja, nei, helt enig. Vi avslutter med det. Husk på at hvis du ser på det her, og du synes det du ser virker som noe som interesserer deg, så legg deg til. Trykk på den knappen som det står abonner eller subscribe, og gi oss gjerne en tommel opp. Og har du lyst til å være ekstra hyggelig, så kan du dele sendingen på sosiale medier. Så det er den beste måten å spre det på. Det koster ingenting å være abonnent, det er helt gratis. Du trenger bare å trykke på knappen og ha en Google-konto. Så enkelt er det. Så kjør på, folkens. Da sier vi takk for oss. Hei da!